Det kommer hele tiden nye spill. Sånn konstant. Det er jo helt umulig for ett enkelt menneske å få med seg alt. Men det er jo veldig gøy å følge med på siste nytta, og kanskje til og med kjøpe det, eller backe det siste spillet på Kickstarter eller Gamefound. Så etter hvert så får du en skikkelig rik samling som passer smaken din veldig godt, og samtidig kanskje du lærer hvilken smak du egentlig har. Men det er jo ikke gull alt som glimrer, og du har kanskje noen spill du ikke har spilt for årevis. Men allikevel så har du aldri vurdert å selge akkurat det spillet. Du kommer ikke til å spille det, men heller ikke selge det. Så hva er det som skjer egentlig? Hei, velkommen til Brettspill med Takras. Dette er en serie hvor det skal snakkes om kortspill og brettspill og alt det omhandler. Denne gangen så skal vi tenke litt på spillet som du egentlig ikke har mange grunner til å beholde, men gjør det likevel. Så jeg har jo tidligere snakket om skammens hylle da, om spill som samler støv på hylla, spill som du gjerne aldri har spilt, og kanskje ikke engang tatt ut av plasten. Jeg var også inne på at det kanskje kunne være en mulighetens hylle da. Ja, kanskje til og med en samling du var stolt av bare å eie. Men for meg så er plassen i hylla en premium. Hvis spillet ikke er verdt det, så må det ut. Men, enkelte spill fortjener sin plass. Akkurat som den pokalen jeg fikk på ungdomsskolen for å ha løpt Cooper-testen, eller den andre pokalen jeg har for å ha deltatt i en cup. Man kan ikke kaste ekte skatter, vel? Så enkelte spill fortjener sin plass på hylla, enten du spiller de eller ikke. Så dette blir ikke en variant av skammens hylle, men heller prøve å finne en forklaring på hvorfor akkurat dette spillet fortjener å bli. Så for noen år siden så hadde jeg en skikkelig opprydding i hylla, og da var det noen spill som bare måtte gå. Men jeg klarte det ikke. Så jeg hadde ikke spilt Vikings fra Michael Kiesling på lenge, og det tok jo plass i hylla. Men Vikings er på en måte det første ordentlige, moderne brettspillet jeg eide, sånn utenom Settlers of Catan. Jeg kunne ikke bare la det gå. Så i dag så er jeg veldig glad for at jeg ikke ga slipp på det. Spillet er jo faktisk gøy, tross for litt sånn dillete mekanikk, men det gir mye mening. Uansett så har det en, nå i dag, en kjær plass i samlingen min, som min første skatt. Og kan ikke klage på tema heller. Så et annet spill jeg heller ikke klarte å gi seg slipp på, det var StarCraft, The Board Game. Det er et massivt spill, både i spilletid, men ikke minst i eskestørrelse. Dette er jo sånn der kistestørrelse fra Fantasy Flight Games, som du bare kunne ikke putte i hylla i lengderetning, eller i bredde heller, for det er alt for lange. Så du kunne ha de på utover deg i dybden, med mindre du ikke har noen mot å skalle hodet ditt hver gang du går forbi. Men StarCraft, det er et sånn episk strategispill, med tre vitt forskjellige fraksjoner, og de skal kjempe mot hverandre da, mens de tar over planeter i en galakse som faktisk kan skifte form eller retning i forhold til hverandre. Så kampene her var veldig taktiske, og du må passe på å sette de riktige troppene mot de riktige fiendene for å gjøre det bra. Så utvidelsen var også oppe i samme eske, og den mener jeg fiksa noe balanseproblemer for originalen. Jeg spilte ikke mye nok til å finne ut hva det var, men jeg leste jo på forum at man måtte ha dette. Og jeg elsker StarCraft videospillet, og jeg likte også brettspillet veldig, veldig godt. Men et spill som har så mange forskjellige enheter, en skiftende galakse og en vesentlig taktisk kampfase, det kommer med en stor pris. Jeg må forklare reglene. Det er litt som pannekaker og vafler egentlig. Du må bruke veldig lang tid på steginga, og prosessen er treg, men veldig nødvendig. Og til slutt så er det jo veldig godt å gå i gang og kose seg med maten. Og litt sånn er StarCraft også. Det er massivt. Det kan fort ta en time, faktisk 2 timer, å steike disse StarCraft-pannekakene. Og så blir maten kald, og du må kanskje bruke litt tid på å varme det opp igjen. Og det er så mye for deg, ja, at det kan ta nesten 5 timer å spise dette her. Det er veldig godt, altså. Men det går jo utover andre potensielle retter. Så ja, det tar tid, men det er verdt det. Og dessverre, StarCraft er heller ikke i print lenger fra Fantasy Flight Games. Og Blizzard, som da står bak lisensen til StarCraft,
De var ikke i samarbeid lenger med Fancy Flight Games. Så en ny kopi av spillet her, det var veldig vanskelig å få tak i. Så jeg bestemte meg for å beholde det til en vakker dag. Til og med etter at Forbidden Stars kom ut, så hadde jeg Starcraft. En stor grunn til det var at jeg ikke hadde noe særlig forhold til Warhammer-universet. Men Forbidden Stars er en oppfølger til Starcraft, som en spirituell oppfølger i hvert fall. Så ja, da har vi Vikings som hadde en affeksjonsverdi for meg, og Starcraft som en sjeldenhet, kanskje. Hør på å se. Så er det Blood Bowl. Det er et annet beist. Jeg hadde hørt veldig mye om spillet, og jeg ønsket meg til bursdagen min, noe jeg også fikk. Så jeg satte i gang og malte veldig nøye, og jeg ble overrasket av hvor bra maleguide som var med i spillet. Så jeg malte menneskene først, og tenkte å male orkene etterpå. Så hvis du har hørt om amerikansk fotball, så vet du hva det handler om. Det er amerikansk fotball. Det er en sånn eggformet ball som du skal skyte inn i målet, og det er mye fysiske taklinger på veien. Men tingen er at dette er jo et sånn fantasy-univers hvor vold og drap er ganske hverdagslig. Og faktisk så oppfordres det til det under spillet for å få litt sånn bra stemning blant tilskuerne. Så da jeg endelig var ferdig med å male menneskelaget, så tok jeg faktisk og prøvde spillet. Jeg malte først og spilte etterpå. Og det var kult. Det var faktisk kult. Men et ganske stort men. Spillet tok veldig, veldig lang tid. Jo, ikke nok med det, men hvis nok da, for å få fullt utbytte av spillet, så bør du være med i en liga, hvor du spiller mange ganger for å få spillerne, altså de figurerne på brettet, opp i rangering og nye egenskaper. Det var plutselig litt for mye for meg. Jeg ble aldri ferdig med å male orkene. Jeg hadde til og med kjøpt inn sånn gobliner og troll for å lage et nytt lag, for det jeg var veldig giret til å begynne med. Men det ble heller ikke malt. Så jeg spiller det ikke. Må jeg male det ikke? Hvorfor selger jeg det ikke? Jeg sliter med tanken om å selge det, for å være ærlig. Så mye tid jeg har brukt på å male det. Og i tillegg så var det en gave. Ikke nok med det, men det var en gave jeg hadde ønsket meg. Så den her, den sitter veldig hardt å selge, altså. Jeg kommer mest sannsynlig aldri til å spille det igjen. Så jeg lurer på, er det egentlig et marked for å selge Blood Bowl fra 2016 som dette her egentlig? Det vet jeg ikke. Jeg har ikke undersøkt det. Men det bringer meg egentlig over til neste spill da, som er Sword & Sorcery fra RS Games. Dette spillet likte jeg veldig godt, og har spilt gjennom kampanjen nesten to ganger. Og har fått med et par utvidelser også. Så dette er sånn typisk dungeon crawler da. Du spiller som helter. Helter som blir sterkere etter hvert som tida går, og du får tilgang til nye egenskaper og utstyr, og samtidig som ja, fiendene også blir sterkere. Det er, ja, som du hører, ikke noe veldig originalt tema, men det er mye originale mekanismer i spillet her for sjangeren. Og selvfølgelig så har jeg malt alle figurerne og 3D-printet noen greier og kjøpt inn ekstra støff. Så hva er det jeg klager etter her for noe? Et spill jeg liker og har spilt en del og ikke vil selge. Det er jo ikke akkurat nyhetsverdi, er det det? Ja, jeg føler meg egentlig ferdig med spillet. Det er det som er greia. Det er alt for komplisert å spille solo, synes jeg. Det er alt for mye styr å holde på med hvordan fiender som har hvilken type statuser og til hvordan tid og hvem tilstand går i ball i bare i ordene her. Spillet er jo dødsgøy sammen med noen, men det er jo et problem da, for det er jo kampanjespill. Det å få sjanse til å spille samme spill med en fast gruppe i en kampanje, og har andre kampanjespill. Så, hvorfor ikke bare selge? Vel, det er litt som med Blood Bowl. Det er samme problem. Jeg har brukt så mye tid på å male og kjøpe inn nye helter og støff til det spillet her, at det på en måte har vokst på meg. Har jeg lyst til å spille det igjen? Ja, jeg har det. Kommer det til å skje? Mest sannsynlig ikke. Kanskje jeg bare må slutte å male spillene mine, eller? Jeg er paven buddhist, liksom. Ok. Så, Vikings har da effeksjonsverdi, Starcraft er som samleobjekt, og Blood Bowl og Sword & Sorcery, det er liksom hobby-babyer som har gått rot i meg. Så, hva er det neste da? Vel, hvis du ser på, så er det Gloomhaven.
Så hvis du ikke har hørt om Gloomhaven, så har du kanskje levd under en stein. Eller du er kanskje ny til hobbyen. Uansett, så er du velkommen tilbake her, eller velkommen som ny. Men Gloomhaven, det er litt sånn Sword and Sorcery. Du spiller helter, du skal banke monstre, og etter hvert så går du opp i nivå, og du får tilgang til nytt utstyr og nye egenskaper. Bare at Gloomhaven er litt mer abstrakt enn si Sword and Sorcery. Men Gloomhaven er jo vanvittig bra. Det er skikkelig bra. Eska er gedigen. Det inneholder dusinvis av scenarier. Jeg kan sammenligne det med Sword and Sorcery, som bare har 6 eller 7 scenarier. Så jeg har spilt Gloomhaven over 50 ganger. Vi kommer til veis ende i hovedhistorien. Det er enda mye å utforske i Eska, men vi ble jo ferdige med historien. Jeg fikk til og med denne utvidelsen, Circle Undone, men vi kom aldri i gang med det. For den kom etter vi var ferdige med spillet. Og jeg kommer nok ikke til å spille Gloomhaven hovedspill igjen heller. Så er det ikke bare å selge det jo da. Svaret på det er at jeg vet ikke. Altså, i Gloomhaven så skal du klistre klistermerker på brettet, kaste kort i søpla, altså fysiske søpla, og klistre klistermerker på kortene, og andre ting. Så min kopi er jo på en måte brukt opp. Det er litt sånn legacy-opplegg. Jeg har ikke det her reset-kittet som ble solgt separat. Så jeg har liksom et flott spill i en kjempesvær eske, som jeg ikke vet om noen er interesse av å kjøpe engang, for det er jo brukt. Og i tillegg så har jeg en eske utenom da, som er nesten like stor, med 3D-printet greier til spillet. Jeg har ikke prøvd å selge spillet, eller i det hele tatt undersøkt om det er noe marked for det. Og det virker jo alt for dumt å bare hive det. Så Gloomhaven, det er på en måte en sånn limbo. Det er ikke dødt, det er ikke levende, det bare er i samlingen min. Så har du eller din gruppe fullført Gloomhaven? Hva gjorde dere med spillet etterpå egentlig? Det lurer jeg på. Så, det neste spillet, det er ikke et helt spill, på en måte. Jeg har tidligere anmeldt Mansions of Madness 2nd Edition. Det er et spill der du går sammen inn som etterforskere for å finne ut av et mysterium. Ofte inn i sånne herskapshus, derav navnet Mansions. Og du må finne ut hva som har skjedd, og av og til må du finne ut hvorfor du er der i det hele tatt. Så da andre utgaven kom ut, så var det mulig å bruke komponentene fra første utgaven, som jeg også hadde. Så jo, jeg har flyttet figurer og ting som ble brukt i første utgave-eska til den andre, men jeg har valgt å beholde alt fra første utgaven. Første utgaven hadde en del svakheter, men også noen styrker. Svakheten er at oppsettet kan ta minst 30 minutter, og hvis du gjør en enkelt feil, så kan du faktisk gjøre det umulig for noen å vinne. Og det er ikke veldig gøy. I tillegg så er hele kartet synlig fra starten da, så det er ingen utforskning involvert her. Men styrken, det vil jeg si å ha et menneskelig element som spiller som huset. Det blir gjort av en app i den andre utgaven, men i den første så kunne spilleren gjøre sånn finter da, og legge opp en plan, legge villspor og så videre, og det synes jeg var gøy. Så derfor har jeg faktisk valgt å beholde det. Jeg har flere scenarier til den første utgaven som ikke finnes i den andre, og det er gøy å prøve seg mot en gruppe med andre spillere. Så når det er sagt, så bør du være flere spillere i den første utgaven, mens i den andre utgaven så kan du faktisk spille helt fint alene, uten særlig problem, på grunn av appen. Så jeg har egentlig en hel eske med komponenter og scenarier til den første utgaven liggende. Jeg har ikke åpnet den på veldig lang tid, men jeg beholder det likevel. For en vakker dag. Så hva vi har så langt egentlig? Vi har affeksjonsverdi til Vikings, Starcraft som potensielt samlerobjekt, Blood Bowl og Sword and Sorcery som har grodd fast i meg, Gloomhaven i Limbo, og Mansions of Madness sånn bare tilfelle. Så da lurer jeg litt på hva du gjør. Hvis du skaffer deg en nyere utgave av et spill som du allerede har, hva gjør du med den gamle utgaven da? Så, til slutt så er det en skatt fra barndommen. Det er og skatt er faktisk en del av titlen på spillet. Det er, ja, ikke på engelsk da, men Skatten i Dinosaurdalen. Dette spillet her hadde jeg som liten, og det var amazing. Det var svære plastikkfjell som gikk rundt halve brettet. Ferdigmalte, kule T-rex-figurer og en dinosaurfugl som jeg ikke husker om det var pterodactyl eller hva det var for noe,
med flaksende vinger og et nebb som kunne gå opp og ned og bite figurene. Lava som kom rennende ned fra en vulkan og sprer seg rundt i dalen, og et sumpmonster som kan spise det. Altså, helt fantastisk produksjon. Så til slutt så hadde vi figurene som vi spilte som da, sånn eventyrere. Og de skal da bane seg vei til sånn papirtempel i 3D da, med flotte skinnende plastmynter på toppen. En fantastisk produksjon. Det var synd at spillet ikke er så veldig bra. Det er ikke dårlig. Det har faktisk sånne action points som du kan bruke på å flytte figurene dine. Men det er veldig mye tilfeldigheter og mye sånn take that. Så kortene som jeg spiller kan virkelig ødelegge for andre spillere. Og det er dinosaurer, og det er monster som kan spise det. Og så har du den nevnte lavaen da, som ja, det er litt i det farligste laget. Så det spillet her ble liggende mange år hjemme hos mine foreldre, før jeg oppdaget det igjen i kjelleren der. Og overraskende nok, så manglet det en del ting her da. Så kort mangler, regler mangler, fuglen mangler, noen lavabrikker mangler. Men jeg tok med meg eska hjem til mitt hjem allikevel, og det var mine foreldre veldig godt fornøyd med. Den tar jo en ganske stor plass, den er nesten sånn koffinstørrelse her også. Så jeg hadde egentlig et uspillbart spill i hylla. Men noen år senere da, så var jeg innom en brukt butikk. Og hva er det jeg ser? Skatten i Dinosaurdalen. Det kan ikke være mulig. Jo. Det var mulig. Og den manglet også litt innhold, men ikke det som allerede manglet. Så endelig så har jeg et komplett spill, så nå har jeg alt i to esker liggende. Jeg har ikke helt hjertet til å bare hive den ene eska, for det er jo det er liksom unikt, det er sjeldent. Så ja, jeg går tydeligvis ikke tom for unnskyldninger for å beholde spill, så enten jeg skal spille de eller ikke. Men nå skal det faktisk sies at jeg har solgt StarCraft. Så unnskyldningen ble litt som kjæringen mot strømmen, altså når eska er så stor som han er. Men foruten det, så beholdt jeg ikke Forbidden Stars heller. Det er jo fordi jeg ikke er investert i det hele tatt i dette Warhammer 40K-universet. Men ja, hva har vi så langt? Vi har affeksjonsverdi til Vikings, StarCraft som kunne vært et samleobjekt, men har solgt det. Det samme kan vel egentlig sies om skatten i Dinosaurdalen, at det er et sånn samleobjekt. Blood Bowl og Sword and Sorcery har på en måte grodd fast i meg. Gloomhaven er en limbo, og Mansions of Madness bare i tilfelle. Så ja, ikke tom for unnskyldninger i hvert fall. Så har du noen interessante unnskyldninger for å beholde et spill i samlingen din? Eller har du kanskje motsatt unnskyldning for å kvitte deg med spill? Så jeg håper du kan dele det med en liten kommentar under videoen på YouTube. Men ja, da var vi til veis ende, så tusen takk for at du hørte på eller så på denne episoden, som er tilgjengelig først og fremst på YouTube, men du finner den også på Apple Podcast, på Google Podcast og Spotify. Ellers så kan du ta kontakt på podcast@alfakrølltakers.net for andre innspill eller ønsker. Og som vanlig, husk å trykke på like og abonner, og gjerne gi meg sånn rating på podcast hvis du hører på det. Så, ha det bra, og velspilt!